Hvem elsker vel ikke dyr? Men har du noen gang sett et dyr gjøre noe så intelligent at det stiller spørsmålstegn ved alt du trodde du visste? Det på tide å se på noen øyeblikk av dyreintelligens som garantert vil overraske deg. Når du tenker på intelligente dyr, tenker du vanligvis på aper. Selv om sjimpanser og andre aper våre nærmeste slektninger, kan aper også utføre noen ganske utrolige prestasjoner. Spesielt denne forstår behovet for utmerket tannhygiene. Ja, dette en cappuccino-rappe som bruker en automat i Forbløffe. Appen holder til i Tohoku Safari Park i Japan og har sett sin del av folk som stjeler drikke. Jeg ville imidlertid ha beholdt endringen. Kapuciner blant de mest intelligente primatene i verden, med en bemerkelsesverdig evne til å lære og huske. Denne kapucineren bor i en kinesisk dyrehage, men ser ikke ut til å trives. Hva løsningen? Slipe en stein og bruke den til å prøve rommet. Det ser imidlertid ut til at den lille kapucineren ikke hadde forventet en så dramatisk kollisjon. Hoggnosen en merkelig liten slange som finnes i det østlige USA, og som har en svært genial forsvarsmekanisme. Når hoggnosen trues av et rovdyr, iscenesetter den sin egen død. I august 2022 hadde en amerikansk familie nettopp flyttet inn i en bolig i New York City, men katten Lily sa ikke ut til å trives og stakk av. Det som skjedde en uke senere, var derimot uvanlig. Lily ikke bare fant veien hjem igjen, men hun gikk rett til ringeklokken for å fortelle familien at hun var tilbake. Ifølge eierne lærte denne intelligente katten å gå på toalettet på egen hånd. Det jo utrolig smart, men det minner meg om den tannpussende kapucineren. Lærte pusekompisen var ved å observere eierne sine hver gang de gikk på toalettet. Denne videoen gikk viralt i 2019 og viste hvor intelligente disse boblende hvitvalene kan være. Denne høflige fyren henter rugbyballen, leker litt med den og legger den tilbake. Videoen gikk viralt og ble sett av millioner av mennesker. Her følger et kappløp med tiden mens viser hvor mye disse dyrene geniale og i stand til å gjøre. Han fyrer ikke bare planløst, han skjønner at malet å gjøre rent. Appen dipper også kosten i vannet for å bruke den som mopp. Fantastisk! Gjestene i Welsh Mountain Zoo ble forbløffet da en av sjimpansene kommuniserte på en så menneskelignende måte. Denne herrens folk peker og bestemte seg for å gjøre det samme. Orangutanger en sterk kandidat til tittelen som den mest intelligente primaten. Og som til besøkende i en privat dyrehage i Dubai oppdaget. Har det stil, det kan formidle et bredt spekter av følelser, har utmerket hukommelse og kan til og med mestre grunnleggende matematikk, så det burde ikke komme som en overraskelse å se en orangutang med jakke. Jeg tror imidlertid at dette langt mer enn et eksempel på etterligning. Disse bjørnene bor i en japansk rehabiliteringspark, og de vinker ikke bare for å si hei. De har oppdaget at dette var søt og sannsynligheten for at folk gir dem godt beite. Så det bare fornuftige aktivere skjermen hvis det resulterer i mer honning. Dette en enorm rotte med pose. Disse afrikanske lokalbefolkningen derimot ikke som andre rotter. En ideell organisasjon ved navn av Popo-sender disse museene til en spesiell treningsleir der det trenes opp til å bli superrotter inn i maneter for å finne udetonerte landminer slik at deres menneskelige partnere kan desarmere dem. Blekkspruten analyserer situasjonen, forstår hvordan lokket fangere og fjerner det, slik at den kan romme par under 10 minutter. Det litt av en prestasjon for et dyr. En orangutang som ble født i 1971 i San Diego Zoo ble verdenskjent. Ken Allen navnet hans. Ken pleide å streife rundt i barnehagen sin og geleke om natten ved å skru ut boltene i buret sitt. Enda mer forbløffende var det at han satte alt sammen igjen for dyrepasserne kom neste morgen. Grapapegøyer blant de mest intelligente av artene. De kan telle og løse oppgaver.